Markus Kapitel Nummer 6. Jesus ble befragt i Nazaret. Han gikk så bort derfra og kom til sitt hjemsted, og disiplene hans fulgte han. Da det ble sabbat, begynte han å lære i synagogen. Mange som hørte han, ble meget forundret og sa, hvor har han dette fra? Hva er det for en visdom som er gitt han? Og slike kraftige gjerninger som gjør ved hans sender, er ikke dette tømmermannen Marias sønn, bror til Jakob, Josef, Judas og Simon? Og er ikke søstrene hans her hos oss? Og de tok anstøt av han. Jesus sa til deg, en profet blir ikke foraktet andre steder enn på sitt hjemsted, blant sine slektinger og i sitt eget hus. Og han kunne ikke gjøre noe mektig gjerning, der unntatt at han la hendene på noen få syke og helbreda de. Og han undret seg over deres vantro. Han dro så ned i landsbyen der omkring og lærte. De 12 apostlene sendes ut. Han kalte de 12 til seg og begynte å sende de ut 2 og 2, og han gav de makt over de urene ånder. Han påla de at de ikke skulle ta med seg noe annet enn stav på veien. Ikke brød, ikke sekk, ikke kobberpenger i beltet. De skulle ha sko på føttene, men ikke ha på seg 2 kapper. Og han sa til de, når dere tar inn i et hus, skal dere bo der til dere reiser fra stedet igjen. Er det et sted de ikke tar imot dere, og ikke vil høre på dere, så dra derfra og rist av dere støvet under føttene til vitnesbyrd mot dem. Da dro de ut og forkynte for folket og at de skulle omvende seg. De drev ut mange onde ånder og salva mange syke med olje og helbreda de. Døperen Johannes død. Kong Herodes fikk også høre om han, for hans navn var nå blitt kjent. Og han sa, døperen Johannes har stått opp fra de døde, derfor virker disse kreftene i han. Andre sa, det er Elia. Andre igjen sa, han er en profet som er en av profetene. Men da Herodes hørte dette, sa han, Johannes sa, som han som er halshogget har stått opp fra de døde. Herodes hadde sendt ut folk ut for å gripe Johannes, og hadde latt han binde og kastes i fengsel. Dette gjorde han på grunn av Herodias, hans bror Philipsson, kone, for hun hadde gifta seg med Herod. Johannes hadde nemlig sagt til Herodes, det er ikke tillatt for deg å ha din brors kone. Herodias hadde da lagt Johannes for hat, og søkte å få ham drept, men hun kunne ikke få satt det igjennom. For Herodias var redd for Johannes, da han visste at han var en rettferdig og hellig mann, og han holdt sin hånd over han. Når han hørte på han, kom han i tvil om mange og meget, men han hørte han gjerne. Så kom det en lagelig dag. På sin fødselsdag holdt Herodias et gjestebud for sine stormenn og krigshøvdinger og for de fremste menn i Galilea. Herodias datter kom da inn og danset på det. Herodias og gjestene synes godt om henne hun, og kongen sa til den unge piga, be om hva du vil, så skal jeg gi deg det. Han sverget på det og sa til henne, hva du ber meg om, det skal jeg gi deg, om det så er halve delen av riket mitt. Hun gikk da ut og spurte sin mor, hva skal jeg be om? Hun svarte, om døperen Johannes øye. Straks skyndte han hun seg inn til kongen, og hun bar han og sa, jeg vil at du gir meg en gang, med en gang, skal jeg, du nå med en gang skal gi meg døperen Johannes sitt øye på et fad. Da ble kongen meget bedrøvet, men på grunn av sine edle eder og av hensyn til gjestene ville han ikke avvise seg henne. Kongen sendte da straks av sted en av livvakten med ordre om å hengte hans hode. Han gikk da av sted og halshogde han i fengsel. Han bar så inn hodet på et fad og ga det til piga, og piga ga det til sin mor. Da disiplene hans fikk høre dette, kom de og hentet hans legeme og la det i grav. Jesus mette 5000. Apostlene samlet seg
Ja, nu, Jesus fortalte han alt det de hadde gjort, og hva de hadde lært folket. Han sier da til dem, kongen, kom med til et øde sted hvor vi kan være på oss selv og hvile der litt. For det var mange som kom og gikk, så de ikke engang fikk tid til å spise. Så dro de ut bort. Så dro de bort med båten til et øde sted, for det var for å være på seg selv. Men folket så de dro bort, og mange kjente de. Fra alle byene kom de, og nå løp han til fots, og de nådde frem før de. Da han steg i land, fikk han se mye folk. Han hadde inderlig medynk med de, og for de var så som får, uten hyrde, og han begynte å lære de mye. Da det allerede var blitt sent på hver dagen, kom disiplene hans til han og sa, stedet er øde, og det er alt langt på dag. Send folket fra deg, så de kan dra bort i bygdene og landsbyene her omkring og kjøpe seg noe å spise. Men han svarte og sa til dem, dere skal gi dem mat. Det de sier til han, skal vi gå av sted og kjøpe brød for 200 dinarer og gi dem å spise? Han sier til dem, hvor mange brød har dere? Gå og se etter. Da de hadde fått vite det, sa de, fem brød og to fisker. Han bød de og da å la alle sette seg i grupper på i det grønne gresset. De satte seg sånn ned, flokk ved flokk, noen på 100, andre på 50. Så tok han de fem brødene og de to fiskene og så opp mot himmelen og sa, og ba velsignelsesbønnen. Så brøt han brødene og ga de til disiplene, for de skulle gi til folket, og de to fiskene delte han ut til de alle. Og de spiste, og alle ble mette. Og de tok opp 12 fulle kurver med brødstykker og det som var igjen av fisken. De som hadde spist av brødene, var 5000 menn. Jesus går på vannet. Straks nådde han disiplene sine til å straks nødde han disiplene sine til å gå i båten og dra i forveien over til den andre siden, til Betsaida, mens han selv sendte folk av sted. Og da han hadde tatt avskjed med dem, gikk han opp i fjellet for å be. Da kvelden kom, var båten midt ute på sjøen, og han var alene på land. Han så at de slet hardt med å ro, for de hadde vinden imot. Den fjerde nattevakt kom han til dem, vandrende på sjøen, og ville gå forbi dem. Men da de fikk se han der han gikk på sjøen, trodde de det var et spøkelse og satt i et skrik, for de så han alle og ble slått av skrekk. Men straks talte han til dem og sa, vær frimodige, det er meg, frykt ikke. Han steg da opp i båten til dem, og stormen stilna. Men de var helt ute av seg av undring, for de hadde ikke fått forstand av det som var skjedd med brødene. Mange ble helbredet i Genesaretlandet. Da de hadde krysset sjøen, la de til ved Genesaretlandet og fortøyde der. Og da de steg ut av båten, ble han straks gjenkjent. Folk løp omkring i hele nabolaget og begynte å bære de syke i båtene deres, dit hvor de hørte at Jesus var. Hvor han kom til landsbyene eller bygder, la de sine syke ut på torgene. Da ba han at de måtte få røre om seg bare ved minedusken på kappa hans, og alle som rørte ved han ble helbredet.